Hei og velkommen til Marineflus. Skal vi se, skal jeg bare feste der. Det nå, tror det tirsdag 14. januar. Jeg i Marineflus, har vært i natt, har jeg campet oppe ved Kunene River. På et sted som heter, jeg må jo se på kartet for å huske navnet, Okahirongo. På Okarohumba Community Campsite. Ikke noen mennesker der. De siste to dagene så har jeg sett antall biler null. Jeg møtte seks motorsyklister i går. Ja. Det jeg tenkte, dere satt på med meg ned her. Ja, dere kan få se på meg da. Sånn, hei. Her jeg. Dere var med og kjørte ned her i fjor. Jeg tenkte jeg skulle kjøre opp samme sted i år. Jeg har vært i Marineflus. Nå kjører jeg opp Hartmann Range, en fjellkjede. Og det litt sånn teknisk kjøring her. Så dere kan få lov til å bli med en liten tur. Så som vanlig da, så skal dere få henge på den solskjermen på passasjersiden. Sånn. Da begynner vi å kjøre litt pent og forsiktig her. Så, som sagt, sist natt opp med Kunene River, natta før det, så var jeg på Marble Community Campsite. Heller ikke noen mennesker der. Nå begynner jeg å se hvordan veien ser ut her, ja. Skal vi se, skal vi se. Her det to valg. Jeg har alltid kjørt den til venstre, så da kjører jeg den nå i år også. Men skal vi se, vi kjører litt lengre frem her. Da stopper vi her. Og så neutral. Og så skal vi på lave serie. Den har vi på der. Og da begynner vi å kjøre pent oppover her. Sakte og rolig. Så går dette seg til. Jeg prøver å ta godt vare på bilen, fordi den tar godt vare på meg. Skal vi se. Jeg har spor etter noen andre her, så da går han og kjører her. Ja da. Bare jobbe sakte og rolig oppover. Og dette går seg til. Sånn, ja. Nå begynner jeg der. Ikke at jeg ser noe, men der begynner jeg å se veien igjen. Det var den verste biten akkurat der. Akkurat nå så det 32 varmegrader, strålende sol. Det har ikke regnet noe i Marineflus det siste året, så veldig tørt. Mange døde dyr som ligger strødd. Tydeligvis ikke noe rovdyr heller, fordi de dyrene som selvdøde, de har bare ligget og tørka. Så det skikkelig beef jerky. I går så var det 35 varmegrader. Og da måtte jeg selvfølgelig ut i sola og kose meg litt framme, så da parkerte jeg nederst på Fansheil Pass. Det den farligste, verste veien i Namibia, så det ikke et sted jeg har tenkt å kjøre. Men jeg var veldig nysgjerrig på utsikten på toppen, så jeg tok meg en rusletur opp til toppen. Det var bare 2 kilometer i avstand, men det var 300 høydemeter. Det tok meg en time å gå opp, og så var jeg litt ramt på toppen, og så gikk jeg vel ned igjen på 40 minutter. Så på veien der så jeg 2 bilvrak, for at det noen som detter ned der stadig med bil. Jeg gikk med 1,5 liter vann på den lille 2-timers turen min i går, godt og varmt.
Det greit å få strekke litt på beina også. Jeg føler at jeg ikke prater så mye, jeg må konse litt. Hva det de sier? Etter jul om gangen, så går det bra. Prøver å plassere dekka et sted der fornuftig, hvor det ikke er noen skarpe steiner som kutter opp dekksidene. Grunnen til at jeg kjører her I dag, bare for å få en litt annen rute. Skal vi se, jeg skal bare sånn, og nøytral, og så skru av den lavserien, for at den ellers kommer ikke frem I år. Der. Jo, og så når jeg kikket på GPS-en, så tilfeldigvis på toppen her, så stod det bare sånn abandoned mine. Så det vanligvis ikke så mye å se på sånne steder, så jeg kan lure på hva de har utvinnet der. Men veien går dit, så hvorfor ikke kjøre dit en tur? Tenkte noe jeg da. Så derfor kjører jeg her nå. Så da skal jeg over her, og så er klokka 11:30. Så det snart midt på dagen. Neste natt blir nok en wild camp, for at det ikke noe campsites området går til nå. Så jeg kjører ut av videre herfra, I hvert fall ned til Blue Drum, Orange Drum, Green Drum. Det også veipunktene jeg merket her oppe, med noen farget tønner som utplassert mange, mange år siden. Skal vi se. Nå var det riktig fin vei. Så ellers, så har det blitt 14. Jeg har vært innom IBDA I 13 dager. Så jeg kom til meg og går på tur. Nå det 9. natta jeg campet ute, hvis jeg husker at det helt riktig. Jeg ikke helt sikker på det nå. Skal vi se her. Så det blir nok en 3-4 campinger til, kanskje 5-6. Før det blir på tide at jeg finner meg noe hotell. Sånn, vet du. Da var vi ikke helt oppe på toppen, men nesten I hvert fall. Så da tenker jeg at... Åh, sitter fast I beltet her også. Sånn, hvis jeg gjør sånn. Så vi der, og så vi sånn. Så kan dere se litt på marinfluss. Nå ser jeg der nede. Der masse sånn. Det marinfluss. Jeg skal videre der, og GPS-en sier at det vei her, så det greit å kjøre. Yes,